Missing someone. Hei, sånn, hei, sånn. Nå er det mandag, og klokka er allerede 6:30. Jeg har ikke spist middag enda. Det er fordi jeg spiste en sein lunsj, så jeg tenkte sånn, ikke noe å stresse med. Det jeg har gjort i dag, bare sånn kjapt, er det at jeg har hatt en leg day. Jeg la ut den på både TikTok, Snap og Snapchat. Nei. Hæ? Både TikTok, Snap og Insta, var det jeg skulle si. Så har jeg bare dusja, fiksa håret mitt. Hvis noen lurer på hva jeg bruker til å få, fordi det jeg har funnet ut av er det at når jeg bruker rettetang eller en styler da, er det at disse blow dry krøllene holder mye lenger. Siden at håret mitt er ganske kort, som dere ser, så jeg er avhengig av at det ser stylet ut. Hvis du lurer på hva jeg bruker til å style håret mitt, så er det Platinum Plus. GHD. Platinum Plus Styler. Så ja, nå tenkte jeg i hvert fall å lage meg middag, og da må jeg bare si at denne videoen her er i samarbeid med HelloFresh. Endelig. Og har jeg gått hele sommeren og cravet HelloFresh til middag. Altså, de har solgt HelloFresh. Åh, jeg orker ikke å si noe mer. Det er så enkelt. Du velger ut selv hvilke måltider du skal ha, hvor mange, om det er til 2 eller 4 personer eller hva enn. Så hvis dere bruker koden FRESH, så får dere, da får du 30% på dine 2 første bokser, og 20% på 3. og 4. boks. I dag så skal jeg lage meg sprøstekt blomkål. Det ser sånn her ut. Det som er så digg er det at alt kommer jo i sånn her. Så det står det på lappen her, og da er det også det. Dette her er jo et vegetarisk middag. Så jeg liker å spise variert. Noen ganger så spiser jeg kjøtt, andre ganger så spiser jeg ikke kjøtt. Sånn, det er ikke så viktig for meg når jeg skal ha kjøtt og ikke. Jeg er bare ikke plantebasert. Mye på grunn av at jeg kommer fra en gård med slaktegris. Det som også er veldig digg med HelloFresh er at du får akkurat det man skal ha til en rett. Så det som er oppe i posen er akkurat nok til det man skal lage. Så man ender ikke opp med masse, produkter som ligger og råtner i kjøleskap. Og det er liksom, det her skal bidra til å minske matsvineri. Så da er det egentlig bare å begynne å lage middag. Sånn kjapp tips. Jeg vet at veldig mange sliter med å få den her til å holde kjapt blant annet. Sliter med å vaske ren stekepanna. Jeg har så å si vasket den her igjen. Nå gjorde ikke jeg en kjempe effort, men det jeg gjorde var det at jeg sprayet på masse sånn her Gif oven og grill. Og så la jeg plastfolie over den. Tettet alle luftventilasjonsanlegget. Og så lot jeg det stå på i over 24 timer. Og etter det så skrubba jeg det bare av med en scrub mommy. Og det ble faktisk jækla bra. Den der var støgg, ass. Det er et tips. Et annet tips for noen som bruker bakark er det at altså, når du legger den ned, så blir det aldri, den går opp i kanten og bla bla bla. Sånn. Den gjør sånn. Perfekt, da ligger den akkurat sånn som du vil. Dette ble jo matvlogg. På trening, men vi hadde vært for overkropp, vi hadde rygg og biceps, og nå er vi på vei til Frankemann. Nå er det bare ikke å spise frokost. Jeg skal mest sannsynlig tatuere 4 tatueringer, hvis vi har 10, fordi vi har 10 fra klokka 12 til klokka 3. Så vi får se hva vi rekker. Hvis vi ikke chatter som faen i starten, så kanskje vi
og jobba litt? Skjønte du? Skjønte du? Ikke sånn, følte du? Det er høyt opp, altså. Åh, den tok lang tid. I'm scared. Jeg begynner faktisk å bli litt redd. Ikke brun. Hei, hei! Hva skjer? Du satt den der? Ja. Hvor vilma er det? Det er sommeren. Ikke sommeren. Ser bra ut. Er vi klare? Yes. Jeg er mest klar. Og du gruer deg noe klarer du nå? Ja, vel. Det hadde vært lært ut, faktisk. Sorry hvis jeg er i veien. Nå, det er bra. Jeg er på jobb. Ja, det er helt riktig det. Hvis jeg ligger for døden her. Jeg vil prate med noe. Nå er det den, altså. Det ble bra. Jeg slikker over den nå. Jeg tok ikke du budde. Nå sitter jeg sånn. Bodyshot nå. Er du? Ja. Her er snusken. Ja, ja. Da har jeg kommet hjem fra Frank. Jeg tenkte jeg kunne vise dere hva jeg tatuerte, fordi... Altså, hvor mange tatueringer har jeg nå? 40? Jeg har ikke peiling, jeg har ikke telt på lenge. Jeg skal ha en oppdatert sånn tatueringstour på TikTok eller her eller whatever. Så, ja. Så, første her. Her så har jeg tatuert i sånn curve rundt navlen. Og der står det... C'est la vie, eller jeg vet ikke om jeg sier det riktig, men det betyr i hvert fall sånn that's life. Det er livet! Og det er liksom, jeg føler det veldig meg, fordi uansett hva som skjer, så er jeg sånn prøver å se det positive på det, og da er jeg sånn ja, det er livet liksom, sånn, alt skjer for en grunn sånn. Og så synes jeg bare det er liksom grunn til at det er på fransk. Don't cancel me for that, men jeg synes norsk er ganske kjedelig. Litt vanskelig å se nå, men jeg synes det var veldig kult å ha det sånn curva rundt navlen, liksom. Tatuerte jeg den pusekatten her, så sitter du fisker. Se på den! Altså, akkurat den tatueringen her har jeg hatt lagret på min Pinterest i... Altså, jeg tror det må ha vært liksom... Siden 2018 eller 2019 eller noe. Altså, jeg har hatt den der for alltid sammen med en annen som pussekatt, som ser litt annerledes ut. Og jeg bare sånn, vet du hva? Nå tatuerer jeg den. Altså, hvorfor skal alle tatueringer liksom være hans sjukt mening? Dette er bare fordi jeg synes den var søt. Altså, jeg blir glad å se på den. Jeg elsker pussekatter, og så later jeg som det er snusken. Litt sånn takknemlighet for at snusken, du er min babe. Og så, det her tror jeg veldig mange kommer til å synes er kjempeteit. Men så helt ærlig, jeg bryr meg ikke. Fordi det her er et ord jeg bruker hele tiden. Og jeg vet at det var liksom en periode hvor det her ordet ble skapt i sånn 2013 eller noe. Og da var det sånn teit. Men nå er det bare ironisk for meg, og samtidig så står jeg for det det betyr. Jeg bruker YOLO hele tiden, så jeg tenkte bare å tatuere YOLO på hånda. Da står det YOLO, you only live once. Og det er bare morsomt, sånn det er, jeg har ikke tatt det sånn. Oh my god, you only live once. Jeg har tatt det fordi sånn... Lattis ord, jeg elsker det, jeg bruker det hele tiden, det er meg. Så YOLO står her. Si at jeg er goofy og teit og whatever you want. Og jeg er helt enig. Det er så teit, men jeg elsker det. Så vi rakk å ta 3 tatueringer. Jeg har jo masse annet i minnet. Og grunnen til at jeg tok den her, er fordi at jeg skal jo bygge på mer på den armen her. Og da vil jeg ha plass her oppe til noe annet kult. Jeg har også hentet en pakke fra Junkyard på butikken akkurat nå, men jeg får resten av den pakka i posten etterpå. Så jeg får liksom ikke spilt inn noe før jeg har fått begge pakkene, fordi det ble delt opp i 2 av en eller annen grunn. Jeg husker ikke helt hvorfor jeg. Jeg har i hvert fall kjøpt ny kattmat og snusken, fordi at han har blitt så kresen, så da må jeg bytte smak på både våtfôr og tørrfôr.
Nå skal jeg bare slappe av litt, scrolle på TikTok og en, før jeg henter pakka mi. Heisan, sveisan! Nå er det onsdag. Hvis det ser ut som at jeg har grått, så er det fordi jeg startet dagen ganske dårlig i dag. Kort fortalt så har jeg drømt veldig mye om et traume, angående det liksom. Derfor flytter jeg litt sammen, fordi jeg tenker så mye på det nå. Så det er det. Men nå går jeg heldigvis i terapi. Jeg har neste terapitime neste uke. Eller min andre. Dette løser seg. Det bare livet er a bitch. Noen ganger. Nå har jeg fått planen bare å sminke seg. Fordi at jeg skal spille inn noe i dag. Så Milda og Linus kommer om en halvtime. Så jeg har litt dårlig tid. Men altså, jeg kunne ikke predict at jeg fikk breakdown i dag, altså. Så det får bare gå. Og så skal jeg også planlegge å filme en sånn hva jeg skal ha på meg dag, TikTok. Da bare snakkes vi når jeg er ferdig. Hei, nå driver vi med et hemmelig prosjekt. Sikkert ikke er så hemmelig for noen av det, for det har jeg ikke forstått. Men vi sitter fortsatt her, klokka er 11:30 snart. Vi er vel egentlig snart ferdige, er vi ikke det? Nei, ikke sikkert. Linus er her i hvert fall med det hemmelige greiene. Og vi matcher som vanlig. As always. Hvorfor fikk jeg melding? Hvor er meldingen din? Ja, hvor har dere egen gruppe? Hva skjer? Hei, sveis. Oi. Very professional with the Mac and the makeup. Altså, jeg bare føler jeg egentlig bare kan si det, men jeg vil ikke gi hva jeg jobber med. For jeg føler at når alt er klart, da kan jeg si det, fordi da er jeg 100% sikker på at det blir noe. Jeg er så redd for å skuffe noen. Og jeg er i hvert fall livredd for å liksom si at noe kommer da. Og hva om det skjer en feil, og så blir det ikke av. Hva om ikke liksom det og det godkjenner sånn at jeg kan gjøre det, ikke sant? Vet dere? Jeg har i hvert fall jobbet hele dag. Jeg tror jeg står over trening i dag. Jeg vet ikke om jeg sa det i sted, men jeg står nok over trening i dag. For det første fordi at jeg fikk besøk sånn rundt 10 av Linus og Milda. Så har vi jobbet i flere timer, og så har jeg etterpå sittet og jobbet med det vi jobbet med i flere timer. Og endelig gjort det klart, så da har jeg bare en ting til å gjøre, og så skal jeg jobbe med kampanjer jeg har, sånn at jeg har det klart. Jeg er veldig, veldig, veldig glad for at jeg har mye å gjøre nå. Og at jeg faktisk orker, at jeg har energi, jeg har motivasjon og inspirasjon. Jeg føler at nå er jeg på et mye bedre sted jobbmessig. But that's life. Jeg elsker at jeg tok den tatueringen, for jeg sier det hele tiden, uten at jeg egentlig har lagt merke til det, så sier jeg sånn, that's life, hele tiden.